Du kan også sortere ting i bokser. Hvis du ser på det spørsmålet her, i slags forhåndsvisning, så sorter disse fargene og fruktene. Banan er jo en frukt som er gul, så da drar du den opp i yellow der. Strawberry er rød, apple er vanligvis rød eller grønn. Det kan jo være gul faktisk også, og lemon er gul. Så det bør jo være alternativer som er litt mer entydige enn de har gjort her da. Så for å gjøre det da, så fyller det ut på denne måten. Så jeg tar bare en kopi av det som står i hjelpen her, sorting. Kopier den, går tilbake til Visualize, og lager et nytt spørsmål. Da krysser jeg bort mattemodusen som vi brukte i sted, og så tar jeg bare og legger det her inn der. Sorting, kolon, og så to skråstreker. Ser du at de alternativene som skal være gul, de står bak den streken som er der. Så de som skal være gul, yellow, er banana og lemon. Så kommer en kolon som viser neste boks eller neste gruppe. De som skal puttes i rød, eller red, er apple og strawberry. Så vi kan skrive det på norsk da, selv om jeg synes ikke det var helt bra det der spørsmålet. Sorter fruktene etter, eller sorter disse etter farge. Og så i stedet for det der, så ja, vi kan jo yellow, men i stedet for äpple der, så vil jeg heller ha, oversett til norsk med en gang, skriver gul, stor G, banan, og sitron. Selv om sitronen ikke alltid er gul heller, den kan jo være litt grønn. Eller hva det er? Lime, det var kanskje lime. Rød, skråstrek, og så äpple. Bytter jeg ut med paprika. Men det blir jo også feil. Tomat da. Og ikke strawberry, men jordbær. Sånn. Og så kan vi se hvordan det her vises når elevene skal fylle ut spørsmål. Her er en forhåndsvisning av det spørsmålet. Det ser veldig delikat ut. Det er flere måter å svare på her. Du kan enten ta velge da sitron, og så trykke på gul, og så får du bare ordet sitron opp der. Men hvis du finner ut at nei, det der var feil, så kan du jo trykke på sitron igjen, så spretter det ned igjen. Så jeg kan jo velge de to som er røde først, begge to som er røde. Og så trykk på rød, og da får du begge inn der. Og det er kanskje den raskeste måten å gjøre det på. Sånn. Det var sortering i bokser. Du kan jo også lage flere bokser. Men ikke for mange da, selvfølgelig, på ett spørsmål.